I dag finnes en rekke ulike halalprodukter i Norge. Barnemat med halalkjøtt har imidlertid ikke vært en del av tilbudet for norske muslimer. Fembarnsmor Nasim Ritzvi tok saken i egne hender, og 1. november lanserte hun en serie barnematprodukter hun selv har savnet i 15 år. I dag får lille Anoushe smake nytt til lunsj, nemlig barnemat med halalkjøtt. Halalkjøtt er kjøtt som slaktes etter Koranens rituelle retningslinjer, og dermed er tillatt å spise for muslimer. Kjøttet skal velsignes og slaktes av en muslim som er sertifisert til å utføre oppgaven. Jeg forventer ikke at samfunnet skal tilrettelegge for meg, for eksempel. I løpet av 4 år har Nasim utarbeidet ideen om å produsere ferdiglaget barnemat med halalkjøtt. Disse behovene her, det er ikke alltid man er klar over at de eksisterer. Mm. Og da er det viktig at den som har det behovet, kanskje tar et ekstra tak og synliggjør på en eller annen måte. Det er noe man må gjøre selv. Tidligere har muslimske foreldre måttet lage mat fra bunnen av, noe som har vært en tidkrevende prosess. Det var flere grunner til at den utarbeidet ideen. En av de viktigste var muslimske barns helse. Det er en stor andel av barn med muslimsk tilhørighet, de topper de statistikkene når det gjelder mangel på D-vitaminer og jern. Så riktig næring til barn er veldig viktig. For Nasim var dette derimot langt mer enn bare en forretningsidé. Det har ikke bare vært det om at jeg skal lage halal barnemat. Det har også vært en kamp for meg også, om at jeg skal skape noe. Jeg skal vise at jeg klarer å gjøre noe som ingen andre har gjort før. Og via dette så vil jeg også vise døtrene mine at mammaen deres, hun har klart noe stort. Selv om hun er en kvinne, en småbarnsmor, muslim, utlending. Ingen hindring. Selv om alle disse punktene kan være handicap. Minoritetsforsker Elisabeth Eide mener Nasim er et eksempel på at man kan gå bort fra ideen om at innvandrerkvinner er konservative og hjemmeværende. Positive eksempler er viktig, og nå er jeg også litt i tvil om man skal snakke om handicap i den forbindelse, fordi at du må jo også se det å være tospråklig og delvis da mer mangfoldig i sin kulturbakgrunn er også en ressurs. Og hun har jo greid å vende dette til en ressurs. Pakk Mat er en av flere butikker som nå selger Nasims barnemat. De butikkansatte forteller om gode salgstall og fornøyde kunder. Vi har andre varer som pølser og hamburger, men vi har liksom ikke halal barnemat, så det har egentlig vært en veldig nyttig tilvekst. Nasim håper barnematen kan gjøre livet enklere for muslimske foreldre, og forteller at den store etterspørselen viser at dette var et tilbud som manglet. Den nybakte moren, Tuba, sier seg enig. Så hverdagen har jo blitt enklere, det har det. Vi slipper liksom den ekstra tiden som går til matlagingen av kun til henne da. Får vi brukt med henne i stedet for på kjøkkenet.